Okay, han skulle si noe greier. Surgeon Simulator 13, 2013. Blir det denne gangen, helt alene. Så jeg har kommet ganske langt, så jeg begynner bare rett på en sånn forferdelig bane her. Oi. Det er lenge siden jeg har spilt, så aner ikke hva jeg burde bruke, så ops, crazy. Oi, sånn. Ops. Sprøyte. Oi, sånn. Dette er ikke lett. Håper ikke den sprøyta der forsvant nå. Hvor er hammeren min? Ok. Måvesekken hans falt ut av seg selv da, så den trenger ikke jeg å tenke på. Min lunge. Kan jeg få den? Skalpell. Å nei, han dør jo. Jammen. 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 Ok. Å, er det riktig sprøyte? Er det mulig? Den står der. Kan jeg få den? Er det mulig? Ja, nå har jeg i hvert fall tapt. Bob. Nei, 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 tingen min. Søren. Ham. Der var hammeren, ja. Drill. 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 Sånn. Oi. Au. Haha. Ok. Gjerne. Ops. Unnskyld, Bob. Unnskyld meg, da. Ops, unnskyld.
Det går fint. Ops. Det var ikke meg. Pip, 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 pip. Funker den bedre? Tydeligvis. Ups. Seriøst! Jeg følte ikke med på blodet hans. Ok, tydeligvis farlig å bruke motorsøk på hjernen. Hvor er hammeren? Der. Kommer ikke til å merke noen ting. Neida. Sånn som... Nei, hallo. Ja, pip. Sånn. Hammer. Så tar han seg... Oi, sånn! Ups. Så tar vi den tingen her. Ups, unnskyld. Og stikker inn der. Ups. Ups. Ja, vi får finne noe annet. Skalpell! Skalpell? Skalpell. Der, ja. Han trenger sprøyte. Skal vi se før han dør, sikkert fint. Så... Gjerne. Hvem sånn? Åh, oh, nei. Åh! Oh. Null hjerne. Vi kan prøve å sette inn den gamle igjen, vi. Så kan vi lure spillet. Du er helt fin også, Bob. Sånn. Jeg vant! Ikke. Ja, ja. Unnskyld meg, altså. Altså, det... Den øksa funket bra. Hvordan gjør man det her? Sag. Nå har jeg snart prøvd alt unntatt drillen. Søren. Ups. Hvem leger har en sag den bruker for å kappe av? Drill.
potentially my bob. Oops. Oops. Det är ett perfekt vinkel. Oj, sam, det var inte meningen. Nej då. Ja, surgery failed and it was going so well. Så, lättest av allt. Då har vi. Hej Bob. Har du haft en fin dag? Du kommer inte att märka någonting, jag lovar. Funkar ikke akkurat veldig bra den drillen her, må jeg si. Men. Ferdig. Ok. Woho! Det funkar det jo. Ok. Slipp den. Ha det bra. Ok, putt på hjertet nå. Perfekt. Klarte jeg det? Nei. Jeg tror ikke jeg skal bli lege når jeg blir stor. Okay. Ja da, du har så flink telefon. Du klarer å ringe. Hva er det for noe telefon? Jeg skal ta litt kaffe. Ops, oopsie daisy. Kaffekoppen min. Nam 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 nam. Hva er det her for noe? Disse palm. I choose you. Ok. Permer. Skal hive noe inn til naboen. Nabo. Oi. Unnskyld, mus. Skriv, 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 skriv. Det var litt av styr. Ha det bra, markeringstørs. Flaska mi! Hva gjør den der? Hva er den for noe? Det er... Ja!
Det er jeg så flink til, så det må jeg lære litt mer om. Hvis jeg helt tatt får disconnect i vei. Hadde jeg kastet den der, så... Der, ja. Er det mulig? Ok. Neimen. Er ikke det sånn? Åh, feil disk. Hvem er det da? Er det den blå? Det må det være. Ups. Ja. Samme der. Jeg tror det var det. Jeg orker ikke å spille det her mer. Det er så slitsomt. Så... Håper du likte videoen. Skriv hvis du vil se mer. Så ses vi senere. Like, kommenter og subscribe. Ha det bra.